og nu da sjelen stevner mot sin dom, og støvet hviler lik en belgfrukt tom. Nu, kjære venner, tal vi et ord om denne dødes vandring her på jord. Han var rik og heller ei forstandig. Hans røst var spak, hans holdning var uvandig. I kirken tren han som han ville bede om lov til andre rik og tragisk hede.